Velkommen til Subels verden! De nye Sigonia Subels elsker å rulle, og de åpner seg på magisk vis på sine hus. Subels elsker å bli kost med, og du kan legge dem til sengs i deres hus. Det er mer enn 150 Subels å samle. Hver Subel selger separat med sitt eget hus.